BRG-gruppen har gjort det mulig å lage denne episoden av Plussprat, sammen med møbelfabrikken Christensen og Christensen. Så jeg ble kraftig røykforgiftet. Jeg setter meg opp, tar dette omdraget, tenker, ok, i dag er dagen. I dag? Nei. Nå dør jeg. I denne episoden av Plussprat skal vi møte en ung artist som har fått et kall fra Gud om å drive med musikk. Men vi skal også bli med tilbake til øyeblikket der livet hennes kunne fått en brå slutt, og høre historien om hvordan Anna-Lisa Kumoji på mirakuløst vis ble reddet ut av en brennende leilighet i Asker. Anna-Lisa Kumoji er et fyrverkeri av en artist. Og mange av oss husker fortsatt hennes energiske framførelser i Stjernekamp på NRK høsten 2021. Det er jo helt magisk! Hun har deltatt i Melodi Grand Prix 2019 og 2021, men hun har også jobbet med store musikaloppsetninger som The Book of Mormon, Flashdance og West Side Story. Og hvis du fulgte med på Farfar på TV 2 eller Familien Lykke på NRK, har du sett henne flere ganger som skuespiller. Anna-Lisa har også deltatt i Bit for Bit, Senkveld og Idrettsgallaen, og jobbet som stemmeskuespiller på flere av de aller største animasjonsfilmene fra Disney. Absolutt ikke nervøs! Anna-Lisa Kumoji er vokst opp i Asker utenfor Oslo. Med en far som er musikalsk superstjerne i hjemlandet Ghana, og en mor fra Nord-Norge, har både musikk og Gud vært en viktig del av oppveksten hennes. Akkurat nå forbereder Anna-Lisa seg til det som er hennes drømmerolle i musikaloppsetningen av Sister Act, som settes opp høsten 2022, skal hun nemlig spille hovedrollen. En rolle hun har forberedt seg på helt siden hun studerte på Bardar Akademiet. Og kanskje får vi tid til en bitte liten smakebit mot slutten av programmet. Men aller først vil jeg høre om hvordan drømmen, eller kallet, om artistkarrieren startet. Du, mor er norsk? Ja, fra Bodø. Fra Bodø, mm. Far fra Ghana. Mm. Og det er jo et idiotisk spørsmål, men likevel. Er du da 100-100, eller er du 50-50? Oi, den var god. For at, jeg vil si 50-50 eller 100-100 på forskjellige måter. For jeg er jo født og oppvokst her. Gått på norsk skole, norsk barnehage. Er jo på en måte, dette er jo mitt hjem. Det er her jeg kan alle reglene. Hadde jeg flyttet til Ghana nå? Du har aldri bodd i Ghana? Nei. Ikke sant? Jeg har vært på ferier, veldig mye, reist mye. Men skulle jeg flyttet dit, så hadde det vært et helt nytt system, så jeg må sette meg inn i hvordan det er. Men sånn personlighetsmessig da? Personlighetsmessig. Det er jo der jeg sier, derfor det blir vanskelig å si 50-50. For på mange måter så vil jeg jo si at jeg likevel er veldig preget av den afrikanske kulturen, som jeg har fått, vært så heldig å få oppleve disse to kulturene. Så at... Det var rart, jeg husker, vi har vært der nesten hvert år siden jeg var liten. Første gangen jeg var 8, det husker jeg ikke så mye av. Men andre gangen, som ble på en måte mitt første gang minne jeg hadde, da var jeg 12 år gammel. Det var en så rar følelse å komme ned dit, og på en merkelig måte føle seg hjemme. I et land som du egentlig bare har hørt om, så kommer du ned dit. Og da var jeg også, for å si en liten setning om det, jeg følte at jeg var annerledes. Og alt for tykk, alt for høy. Hva er det med meg? Her hjemme, følte du det? Her hjemme i Norge. Så kom jeg hjem, og da var det bare sånn, puff. Åja, nå skjønner jeg hvorfor jeg har så store hofter og store lår. Og det er jo bare sånn vi er. Det er her, det er derfor. Jeg spiser ikke noe mer enn noen andre, tvert imot. Men ok, og da fikk jeg en sånn trygghet. Jeg dro hjem igjen med en selvtillit. Dette er meg, og jeg er sånn som jeg ser ut som jeg gjør, fordi jeg er både afrikansk og norsk. Det har vært en deilig følelse. Men altså, jeg har ikke oppfattet at du på noen måte har opplevd rasisme. Nei. At du er blitt holdt utenfor. Jeg var veldig heldig på den måten. Og det har jeg selv blitt enda mer klar over enn jeg var før, etter denne bevegelsen med Black Lives Matter. Ja. For å høre alle historiene, og både internasjonalt, men også her i Norge. Da fikk man høre veldig mye greier, og da skjønte jeg at jeg har nok vært eksepsjonelt heldig. Og det har noe med hvor jeg vokste opp, tror jeg. Og på hva slags miljø. På Borgen i Asker? Mm. Det,
det var i forbindelse med Stjernekamp jeg også hørte at din far kom fra Ghana. Mm. At han pastor. Ja. Eller eldste. Eldste menighetsleder, og at det litt halleluja. Ja. Og så tenkte jeg, vi måtte jo bare spørre faderen da, altså du må jo, det var så deilig. Så hyggelig. Jeg var sånn, tusen takk. Åh. Du må trykke på den. Se der. Pappa. Du er for det gøy. Ey. Altså, han, det helt riktig. Pappa synes det. Sanaliza, I'm so proud of her. She's a wonderful girl. Hard working, full of energy. She, when she's doing something, she wants to make sure that she's doing the thing to the full. She never gives up at all. She's always courageous, very, very courageous, not afraid. When she wants to do something, then she's making sure to do it to the full. And I'm very, so proud of her. And today, I can be proud of her because she's applying that in her music career. I remember when she used to go Taekwondo. To Taekwondo course. I took him to piano studies in Philadelphia those days. Mm. I used to drive him from home to the piano studies at Philadelphia. Yeah. I remember Annalisa used to be a good dancer. He learned how to dance. He went to dancing course. As well, she's gifted. That girl is gifted. She's a gifted girl. So I'm not surprised at all if I'm seeing her today. I mean, rising from grace to grace and from glory to glory. I give God the glory to God Almighty. Yes, Annalisa even was able to even be part of this The Voice programming, the program in Norway. And then Stjernekamp, he was part of it. He went even to MGP. And in fact, she's wonderful. I'm proud of her with her angelic, wonderful voice that God has given her. Today, we can be proud of her. The whole family can be proud of her. Ghanaians can be proud of her. When she's time to sing, oh, that is inspiration. You can feel the touch. She has the charisma. She has that charisma. She has that angelic voice that God has given her. It's because of her hard working. And that was just the grace of God. Hallelujah to the Most High God for bringing my daughter Annalisa all this far. Today, I can stand steadfast, unmovable, and say, indeed, God has done his part. God has done a wonderful work. God has done, proved himself to Annalisa and to the family. So I am very proud of her. I'm very, very proud of her. She's a wonderful girl. I love her so much from the depths of my heart. Ikke sant. Og kan man tro at han over 70 år gammel? Er det? Over 70! Nei! Han har bedre knær enn meg. Du er så deilig. Og så stolt pappa. Så jeg blir helt satt ut, jeg blir helt rørt. Og han var en, og er, veldig kjent musiker i Ghana. Og det er helt riktig som han sier, at jeg, og det har jeg jo sagt til alle i intervjuer og alt som er, hvor har du det fra? Så sier jeg, det er jo Gud som har gitt meg disse evnene. Men også den makten da, til å kunne aldri gi seg og aldri gi opp. Da. Den bare viten fra veldig liten, jeg skal bli artist, jeg skal klare det. Hvordan vet du det? Du er fra Borgen, ikke sant? Det er ikke de med de beste ressursene. Men jeg visste, nei, Gud har sagt til meg at dette er det jeg skal drive med. For det oppfatter du som et kall? Det er et kall. Å være artist? Mm-hmm. Det er sant. For jeg vet at... Det så ut som om dette kallet i tilfelle skulle brenne ut i 2011. Ja. Av den brand som holdt på å ta livet ditt. Mm-hmm. I 2011 er du 21 år. Da er jeg 21 år. Hva skjedde? Det var påsken. Min søster drar da ut og skal på kino med en venninne, og jeg kom hjem fra skolen. Da jeg kom hjem, så var mamma på kjøkkenet. Og så gikk jeg og la meg litt. Og så er historien noe helt annet enn det man skulle tro. Leiligheten begynner å brenne. Heldigvis så var ikke mamma der, for hun hadde gått ut i det øyeblikket ting begynte å brenne. Jeg sov, eller skulle bare ta en blund. Og så får jeg da giftig røyk, som gjør at jeg blir røyk, går inn i bevisst... Altså først er jeg bevisstløs, og så går jeg inn i en koma-lignende tilstand. Og det har jeg blitt fortalt av legene senere, fordi at
de siste sansene du mister før du går i koma, det er hørselen. Og jeg hørte ingenting. Jeg hører ikke at vinduene eksploderer. Jeg hører ikke de tre alarmene som er i leiligheten vår. Jeg hører ikke da når de har pipt en stund, så går de over i blokkleiligheten. Alle oppgangene durer. For meg så var jeg på en eller annen strand eller noe. Jeg var langt vekke. Jeg kjente ikke varmen. Og dere vet jo, når man sitter ved en peis, så får du en varme bare av den avstanden. For nå brenner det virkelig i leiligheten. I leiligheten. Det startet på andre siden av der hvor jeg lå og sov. Så derfor har jeg klart å bli forgiftet, så at jeg sovner innen flammene begynner å komme nærmere og nærmere. Så jeg var i en komalignende tilstand. Men så kommer Gud inn i bildet. Fordi at naboene har da evakuert. Alle har gått ut fra hver sin oppgang. Og man prøver å finne ut om det er noen der inne, og hvor brannen kommer fra. Eller er det brannen i det hele tatt? Og man har ropt «hallo» og sånn, hører ingenting. Men så er det en av naboene som sier «men det er jo Komochi-familien». Og da begynner alle å rope navnet mitt i kor. Hva er oddsene for at et nabolag står og roper navnet ditt i kor? Visste de at du var inne? Nei, ingen vet noen ting. Så fra å gå og rope sånn tilfeldig, «hallo, er det noen der inne? Hallo?» Så begynte de å rope «Anna-Lisa! Anna-Lisa!» i kor. Og det gjør at jeg oppfatter, «åja, nå er det noen som prøver å få tak i meg, det er jo meg». Og så er det som om at en radio, eller hvis du har et stereoanlegg på full guffe, at den bare, det blir bare høyere og høyere. Så får du alle luft, sånn sånn, pff, knistring. Du hører alt. Jeg setter meg opp, tar ett stort åndedrag. Og det er en følelse som jeg ikke kan beskrive. Men det er når vi puster inn, så kjenner vi at oksygen kommer. Her var det nesten som at det... Det kom ikke noe inn når jeg puster, så kommer det ikke. Det som kom var masse kull og sota røyk. Så jeg ble kraftig røykforgiftet. Jeg setter meg opp, tar dette åndedraget, tenker, ok, i dag er dagen. I dag? Nei. Nå dør jeg. Det tror du. Men så er det Gud da, som gjør at det er noe som går på repeat. Det er én setning. Det er reis deg opp og åpne opp vinduet. Reis deg opp og åpne opp vinduet. Ikke tenk, reis deg opp og åpne opp vinduet. Så jeg tenkte bare, reis deg opp og åpne opp vinduet. Det jeg husker er at jeg ikke fikk opp det vinduet. Jeg ser at det står folk utenfor. De ser ikke meg, for det er kølesvart. Men jeg har fortvilelse. Så kjenner jeg at jeg kommer til å dø. Jeg får det ikke til. Jeg har ikke krefter til å få opp det sørens vinduet. Brannbil kom ut. Hva heter han her da? Hvem? Ulf. Er det Ulf? Ja. Ja. Hei, Anna-Lisa. Jeg ble bedt om å fortelle om brannen, eller hvordan jeg opplevde brannen. For meg så kom jeg jo utenifra og inn. Hadde egentlig ingen andre tanker i hodet enn hva å sjekke om dere var i orden. Og hvis det var noen inne, få dem ut. Vi var inne, eller jeg var inne da, men det her er bare noe du gjør i, in the moment. Du fokuserte på sovrumsvinduet ditt, på grunn av at sovrumsvinduet til søsteren din var delvis åpent. Vi klarte å få det opp, men dette var låst. Så ropte vi, så kom du fram, og bare så vidt vi så ansiktet ditt. Du fumlet med haspa, fikk haspa opp heldigvis, og fikk åpnet litt sånn at vi fikk tak i med fingrene våre og fått brekt opp det vinduet. Fikk lufta deg ut. Så det er en helt her, og den helten heter Anna-Lisa. Det var du som fikk deg selv ut, vi bare hjelpte til. Jeg var inne en gang til, i gangen, men det var, der var det ikke levende, for å si det sånn. Ja. Så jeg tenkte, er det noen i stua eller på soverommet på nedsida, så er de ikke i livet. Så da, men da kom jo mor de gående. Fantastiske greier. Og søster de var på kino. Så alt gikk bra. Jeg følger med på hva du holder på med. Jeg heier på deg. Godt jobba.
Tenk dere det. Gud sendte en nabo. Tilfellig gjør det at en nabo risikerer sitt liv og går inn i flammene. Jeg var av og inn og ut av bevissthet. Så jeg husker bare stykkevis. Men jeg husker at jeg lå i ambulansesengen. Og så sier da han konstabelen, før jeg liksom blir skyttet videre. Du var heldig. Det var snakk om 2-3 minutter, så hadde sengen din stått i brann. Altså, flammene hadde kommet inn, og det var som om jeg var... Gud holdt en hånd over meg. Hadde jeg ikke klart å reise meg akkurat da, komme til bevissthet akkurat da, sekunder eller minutter senere, så hadde jeg vært i fyr og flamme. Og at jeg har en nabo som er så tøff at han nærmer seg. Du går jo vekk fra varme, du går vekk fra det som instinktivt man skal holde seg unna. Han går inn i flammen og løft, går inn og får meg opp. Det er helt utrolig. Du hadde ikke ytre brannskade? Nei! God is good! Hella! Er det mulig liksom, å komme unna det på den måten? Ja. Men de indre skadene var store. Ordentlig. Jeg var og da vet jeg at du var veldig... Du skulle inn på Bordar. Jeg skulle inn på Bordar. Og nå hadde du reddet livet ditt, ja. Men nå... Var det en kamp. Nå handlet det om karriere. Ja, og det var en kamp. Legene sa at du skulle vente, men da kan ikke de ha kjent deg. Nei. For det var ikke snakk om. Nei. Jeg skal høre på legene selvfølgelig, men jeg har... Hvor lang tid sa dere? Ok, jeg har 7-8 måneder på meg. Dette skal jeg få til. Jeg skal få det til. Det var jo de første 3 månedene, så måtte jeg jo være i ro, fordi at jeg hadde så mange sår i lungene. Og når du puster inn, så ekspanderer lungene. Da får ikke det grodd. Hvis du holder på sånn hele tiden, så var det om å gjøre å være helt rolig. Akseptere at du ikke får starte å trene. Migrene, konstant migrener, mye oppkast. Jeg var uvel inn og rense blodet 2 ganger i uka. Men så fort de ga meg, nå kan du prøve å liksom begynne. Da var det... Hvis det var 1 time fysioterapi, så sørgte jeg for at jeg fikk 3. Fordi at jeg skal bli frisk. Det er ikke snakk om å utsette dette her. Ikke sant? Gud har en plan for meg. Dette er mitt kall. Jeg har vært i Ghana. Mm. Det er jo en slags åpenhet om det åndelige. Mm. Om Gud, om tro. Og det, ja, tenker jeg, at det er vakkert å se at du har med deg det. Ja, kult, takk. At du ikke ber om unnskyldning, men at det er hele deg. Ja, men jeg tenker jo at, igjen, for meg er det ikke enten eller. Det her, i den norske kulturen så er det jo veldig privat. Og det mener jeg fortsatt at det er. Men jeg er så sikker i min tro og hva Gud har gjort for meg, at jeg kan ikke noe for å ville dele den hemmeligheten jeg har funnet ut av. Da. Uten at jeg har noe behov for å skulle misjonere eller begynne å fortelle andre. Jeg tror det er da det kan bli... Litt kulturkrasj. Men sånn sett er jeg veldig norsk på det, at det er helt opp til en hvor mye man har lyst til å uttrykke den personlige relasjonen man har. Mens når jeg forteller denne historien her, fra brannen for eksempel, så er jo det historier som ingen andre kan... De kan jo synes hva de vil, men jeg var der, og jeg vet hva oddsene var, og jeg vet hvordan Gud hjalp meg. Og da tenker jeg at jeg forteller det med den overbevisningen og den gleden jeg har, for det er min historie og min sannhet. Og så er du er jo et fyrverkeri av glede, av begeistring og sprer det, enten du er på scenen eller du sitter her. Så det er ikke så lett å vite at det også i din historie er noen tunge tak. Ja. Det var... MGP. Ja. Finale, Melodi Grand Prix, ja. 5 dager før du er midt under prøvene, så kommer meldingen om at bror er død. Hvordan klarer man å gjennomføre noe som helst? Det er noe med at det ene er at det instinkt, altså det første er jo en enorm sorg, men det andre som kommer veldig fort etterpå, er jo at nå har han det bra. Han er med Gud. Han er på et fint sted. Sånn at den sorgen kan vente. Det høres litt brutalt ut, men jeg måtte kjente at det er ingen som vinner på at jeg nå trekker meg.
Det vil ikke gjøre han kommer ikke tilbake til livet. Mamma og pappa blir ikke noe lykkeligere av at jeg trekker meg fra MGP. Jeg måtte, som man gjør ellers i livet, må ta valg. Det her med å ha tro er jo også et valg. Når ting er vanskelig å velge da, å stole på Gud, stole på kraften. Sa du det? Jeg sa det kun til NRK-produksjonen. Jeg sendte en melding, så sa jeg at bror er død. Jeg trenger 3 dager. Alt må kanselleres de neste 3 dagene. Men etter de 3 dagene, det er jo veldig brutalt, så var jeg på en måte innstillt på, nå må det her legges vekk. Det her kan jeg kjenne på etterpå, men jeg må gjennomføre. Det er en del av jobben. Show must go on. Han hadde levd et strevsomt liv. Ja, vanskelig. Han slet, og til slutt så var det jo rus inne i bildet, og han var i dårlig, eller ikke så bra miljøer. Og så tror jeg han hadde gitt opp, rett og slett. Og dessverre så tror jeg ikke han forsøkte å se etter lyset lenger. Alt ble bare veldig mørkt. Omstendighetene han gjorde. Men du rommer både denne enorme gleden og begeistringen, og denne dype sorgen. Ja, for at der og da, når jeg først bestemte meg for at nå må jeg bare gå videre, så nå må jeg fullføre. Det er jo det han ville ha villet, det er det mamma og pappa ville ha villet. Mamma var på sykehuset, og pappa, begge to helt ute. Så det var jo, store finalen ble jo ikke sånn som jeg hadde tenkt. Det var ingen i salen, søsteren min var der. Men mamma og pappa var dårlige, og ja, broren min døde. Men når jeg først bestemte meg, så var det egentlig litt deilig. Da hadde jeg det som gjorde at jeg måtte ta meg sammen. Jeg sier jo også noe om en veldig sterk selvkontroll. Da. Ja. Å kunne klare å lukke igjen og åpne, og klare å holde ting både sammen og fra hverandre. Det har jeg nok utviklet, fordi er noe som livet har lært meg, så vil det alltid være motstand, og det vil alltid komme turbulens. Men så har jeg dette håpet og dette målet om å klare å lykkes som den artisten jeg har lyst til å være. Og da er jo spørsmålet vært om omstendigheter rundt skal klare å knekke Guds vilje i mitt liv. Du, Anna-Lisa, jeg har hørt at til høsten, det er til og med lagt ut billetter på Chateau Neuf, Sister Act, og ikke bare en eller annen slags tilfeldig rolle, men selveste Dolores. Og så tenker jeg, er det mulig? Du er jo født til det der. Takk. Hvorfor betyr den rollen så mye for deg? Å, Gud. Altså, for det første så er det min desidert, med hånd på hjertet, drømmerolle of all times. Vi fikk en oppgave da jeg gikk på Borgerakademiet. Nå vil jeg at dere skal skrive ned deres topp 3 ønskeroller. Da skrev jeg Dolores øverst på det papiret. Det er ikke mulig. God is good! Det er veldig gøy. Det her er min drømmerolle fordi at den rollen jeg nå skal spille, via den så får jeg brukt så mye av min kunnskap, og jeg føler at jeg har jobbet, Gud har preppet meg til dette øyeblikket. For den artisten her kommer til å gå gjennom så veldig mange forskjellige sjangre, apropos Stjernekamp, men ender da i gospelens verden med en gjeng av fantastiske nonner. Men du, altså en mann i min alder som hører Sister Act, så er det liksom en sang som bare sånn, den traff meg jo så dypt, og den treffer meg. Ikke bare på grunn av filmen, men det, vet jeg ikke, det er der jeg kanskje gjenoppdaget den. Da. Enten så må det være Oh Happy Day, Joyful Joyful, eller His Eye is on the Sparrow. Det er jo den siste. Det er den, ja. Den er helt nydelig. Sånn, jeg blir bløt av det. Det var en av mine favoritter også. Er det sant? Ja. Han kunne bare nynne den. Den er helt nydelig, skal vi se. Why should I feel discouraged? Why should the shadows come? Why should my heart feel lonely and long from heaven and home? When Jesus is my portion, a constant friend is he.
eyes own the sparrow, and I know he watches me. His eyes on the sparrow, and I know he watches me. Tusen takk. Jo, bare hyggelig. Takk til dere som har sett på dette. Del det med så mange dere kan. Og jeg minner om plussord hver eneste dag, ett minutt. Hver uke er det et nytt tema. Og så kommer det nye plussprat. Jeg kan ikke love at alle gjestene er som Anna-Lisa. Men vi skal prøve, så vi ses igjen. Gud velsigne deg. BRG-gruppen har gjort det mulig å lage denne episoden av Plussprat, sammen med møbelfabrikken Christensen og Christensen.